Jep. Da har vi kommet til oss selv. Ja. Det jo alltid det verste tipset å lage. Ja, det... For her sliter vi med både å være objektive og, og hjerte og hjerne og alt det. Mm. Men vi kan jo ta en liten sammenligning I forhold til hvordan så det ut sist vi rykket ned. Mm. Og det jo himmelig forskjell. Ja. Sånn at... Utgangspunktet kunne nesten ikke vært mer forskjellig. Og stikkordet jo økonomi. Ja. Altså... Inntekter, faktisk, hvis du ja, er precis. Inntekter, det var vel... budsjettet var vel 5 ganger så stort for 3-4 år siden I Stabæk som det er nå. Mm. Nesten 6. Mm. Så... Peter Belzig har ikke egentlig rammevilkår. Nej. Og han skal vel ha kredd for at han tok den jobben I fjor, som ingen andre egentlig ville ha. Ja, det var noen som ville ha den, men det var feil folk, sånn at ja. Altså, de fikk den ikke. Nei, så ville de ha mye mer penger enn de kunne få. Så, sånn det. Nei, det skal ikke dvele så mye med fjorårssesongen, for de fleste Stabæk-supportere vet hvordan det gikk. Ja, det var... jeg veldig glad jeg fikk meg hjemmekampen mot Lillestrøm, for å si det sånn. ja. Og Sandnesulf. 23-30 etapp. Det dårlig, vet du. Men det, så det vi må huske på at mm. det sitter dessverre antageligvis I syken til spillertroppen vår. Så. Mm. Annet lager rykket jo ned for egen maskin det også. Ja, ikke sant. Sånn at, det gjorde jo ikke sist vi rykket den. Nei, da hadde jo de blitt nummer 2 eller noe. Ja. Så det ser, for å si sånn, det I nedgangstider man skal forberede seg på oppgangstider. Ja. Så nå, herfra kan det bare gå en vei, og det oppover. Spillerstall. Skal vi se, det jo forsvunnet mye ut da. Det naturlig nok, det handler om økonomi det også. Mm. Det noe som viktig her da, Paul skulle vi vel gjerne hatt. Paul Gunnarsson skulle gjerne hatt, David Hansen legger opp, Torstein Andersen Åse trapper ned etter hodeskadene. Bjarne skulle gjerne hatt, Jan Kjell Larsen, ja, nå satser vi på yngre keepere, det kan bli like bra. Ibba har vi sagt noe om. Mm. Frey spilte jo nesten ikke. Nei. Sean Cunningham. Jeg lurte, jeg skulle til å spørre hvem var det, men han Frey, men ja. Stemmer det, han borte, ja. Ja. Sean Cunningham, det en spiller som Stabæk-supporterne mener veldig mye om. Og det enten så mener man at han kommer til å bli verdens beste stopper, eller så mener man at det helt hjelpeløst. Hvor du der? Nei, jeg synes jo kanskje han noe av det verste, dårligste vi har hatt med mye spilletid I Stabæks historie. Så, men, ja, og, sagt, og da inkluderer du Dennis Illojan og Tinos Lappas. Ja. Ja, men det fort å glemme, han var bare 18 år, og han hadde en viss stigning, altså, så vi skal ikke være helt unfair mot han. Men, ja, nei, det var ikke noe tabber den perioden han var skadet. Så, nei, ikke sant. Mm. Hunstad, forsvant, og Kleiven. Ja, det var litt synd. Ja. Men det lå vel litt I kortene. Ja, det var vel en del av avtalen at hvis det ikke gikk, så skulle vi... Så gentleman's agreement, det får man... ja, det må man stå ved. Ja. Inn har ikke sagt så mye. Det har kommet opp noen fra egen juniorstall. To ja. Lange, Venstrebekk. Det kjempespennende. Ja. Anders Tromsen kjempespennende. Midtbanespiller, Venstremeint, sånn. Mm. Og Torsby, nå sist. Ja, det også spennende. Ja, så det en del her som veldig spennende, altså. Ja. Og Nikolai Ness, alle Vålerenga-supportere kjenner, jo nesten lyriske når de snakker om Nikolai Ness. Ja. Så det potensielt en bra... Ja, og det kan du si at er det en ting Vålinga har vært flink til, så det jo ikke beholde gode talenter. Jeg synes jo Stabæk også har mistet mange talenter opp gjennom årene. Ja. Jeg synes det liksom, du ser et kjempegodt annet lag på våren, og så på høsten så de beste spillerne på det laget du spiller mot. Mm, det riktig. Men Vålinga også litt samme greie. Og så har vi jo Martin Andresen da. Ja. Det det store spørsmålet. Kommer Martin, eller kommer han ikke? Nei. Og det vet vi jo ikke per I dag. Nei. I dag det, når vi gjør disse opptakene, så 17. mars. 17. mars, og da vet vi rett og slett ikke. Nei. Men vi vet ikke om han kommer, og vi vet ikke om han ikke kommer. Nei. Men det klart at det to scenarier. Og kommer Martin, så det very good news. Mm. For det akkurat det vi trenger, det den sjefen på midtbanen. Mm. Og kommer Martin ikke, så må vi klare oss uten. Ja. Det så enkelt. Så enkelt det. Men det kan påvirke sesongen litt, faktisk. Det kan det. Ja, det tror jeg at han vil være en tilvekstspiller, litt sånn som vi snakket om han Risholt
i KBK, altså at vi får en spiller som kan styre spillet litt grann, være litt pappa på laget. For det blir liksom, hvis vi husker tilbake sist vi var nede i 2005, så hadde vi Jesper Johansson, han var jo ikke noe, han spilte jo ikke veldig godt den sesongen, men han løftet alle spillerne rundt seg. Mm. Og en sånn type effekt kan vi kanskje håpe på ved en eventuell signering av Martin Andresen. Yes. Ja, det jeg sikker på vi får hvis vi får Martin. Ja. Ellers... fått nye drakter I år. Det gledelig. Stripen tilbake igjen. Grillstripen på plass igjen. Mm. Det har jo vært en fest av en annen verden her for oss som henger rundt på Nådre de siste ukene, når lag etter lag har vært innhentet et nytt utstyr. Mm. Så det kjennes godt ut. Ja, for det litt rart at den drakten var feil I fjor, det var liksom ikke riktig. Det var ikke Stabæk, vet du. Nei, det var ikke det. Nå det Adidas og ordentlige greier. Så det det gledelig. Veldig gledelig. Treningskampene. Ja, det har vært litt bob-bob. Det har vært litt bob-bob. Vi har hatt som mål å vinne litt grann, for å bygge selvtillit. Mm. Har vi kanskje ikke lykkes helt med det. Trenerne til, altså hvis du så referaten og intervjuen etter kampen mot Sarpsborg for eksempel, så var trenerne og sånt der nede, var... Ja, de var nærmest rystet litt, føler jeg, fra hva de hadde blitt møtt. Så. Men det det å holde hele kampen, da, ikke sant? Altså, I fjor så ble vi ekstremt straffet for personlige feil I forsvaret. Mm. Vi har jo en fotball hvor vi ønsker å stå høyt og spille på motstanders banehalvdel. Men det avhengig av at vi orker å holde presset på motstanders ballfører. Det ikke bestandig vi klarer det, og da blir vi fanget litt høyt med et litt tregt forsvar. Så, ja, det... Ja. For å si det sånn, vi avhengig av å få en ok start på sesongen. Ja. For det her det mye mentalt. Det mye mentalt, og det en sesong som kan bikke veier, begge veier. Går vi på tryen ut av startblokka for eksempel, så kan vi fort havne helt nederst I sumpa og kjempe om å unngå nedrykk til andre divisjon. Mm. Får vi en god start, så kan vi ligge helt opp I toppen og pushe opprykket, direkte opprykk. Mm. For det helt klart at vi har en spillerstall som god nok til å slå alle lag vi møter av Dekoligaen, men vi kan også tape for alle lag som vi møter av Dekoligaen. Mm. Så det blir spennende å se, og så synes jeg vi fumler litt I treningskampene med lag og komponere lag og sånne ting og kunne ha gjort en del ting bedre der. Ja, ja. Det alltid godt når det noe å forbedre. Men, summarum, vi tipper oss selv på en litt kjedelig, men dønn solid sjetteplass. Mm. Og så satser vi på at at vi veldig gode på høsten, sånn at sjetteplassen kan føre oss helt opp I tippeligaen. Ja. Vi har ikke penger, men vi har gull. Vi starter på bunn. Vi starter I null. Men alle som hater oss skruer seg nå. De vet hva som venter.